Hallo folkens, velkommen tilbake til en ny video på kanalen. I dag så skal vi lage en video der vi sender meldinger eller PM på Instagram til flere norske kjendiser. Litt usikker på om jeg greier å sende PM til 100 stykker, men det skal jo selvfølgelig være målet. Lignende video så jeg i første omgang på noen utlandske kanaler. Jeg husker ikke helt hva de heter, men det har jo begynt å kry av dem. Det er flere som gjør det, sender PM til forskjellige kjendiser. Så jeg det dukket opp hos Isabel at hun lagde en video der hun sendte PM til 100 kjendiser hun også, men hun kjente det utenlandske også. Og jeg tenkte i dag skal vi da prøve å forholde oss til bare norske kjendiser. Om jeg klarer å sende til 100, usikker, for det er ikke sikkert jeg kan om det på 100 kjendiser, for å si det på den måten. Men jeg tenkte vi rett og slett skulle starte med den kjendisen jeg også. Som jeg er skikkelig giret på å sende en PM til. Har vel basically aldri sendt PM til en norsk kjendis noen gang, eller kjendis whatsoever. Jeg har vel kjent til en YouTuber i hylla en gang, men... Så første PM'en vi skal sende er faktisk til Lilly Bendriss. Jeg har søkt henne opp og funnet henne, og jeg tenkte det at... Jeg håper det er ekte profilen. Så jeg tenker vi sender en melding der vi skriver noe som... jeg synes det var så kul. Hei, jeg må bare si at jeg digger personligheten din. Hva skal til for å få meg med i en YouTube-video? Ok, det var skikkelig kleint. Det blir jo dritkleint å skrive det, men vi må jo prøve å gjøre det. Driver en kanal på YouTube med samme navn som på Instagram. Samt det du står for. Ok, vi må skrive det. Vi skriver det. Skriver, ok, til Lilly Bendriss som skriver hei, jeg vil bare si at jeg digger personligheten din, samt det du står for. Hva skal til for å få deg med en YouTube-video? Driver en kanal på YouTube med samme navn som på Instagram. MVH, altså med vennlig hilsen, Bettina. Ok, da har vi sendt første melding. En annen ting er at hvis du er ny på kanalen, gjerne abonner hvis du føler for det. Får vi 30.000 abonnenter, så skal vi ta en ny tatuering i løpet av året, som 30K-spesial, som dere skal være med å bestemme. Da kommer jeg til å legge ut en meningsmåling på Instagram eller noe sånt, og dere får lov til å være med å bestemme. Hvis du liker denne videoen her, synes du dette var gøy, så gjerne like. Det setter jeg sykt stor pris på. Jeg ser jo at dere liker sånne videoer her, og da vet jeg at dette er noe man kan fortsette med. Du er så sinnssykt sprek. For et pågangsmot du har. Det er så sinnssykt sprek, tenk om å skrive det til noen. Stå på videre. Vet du hva, vi tar Onkel P. Hei! Hørte at du muligens ville starte en YouTube-kanal. Hørte at du muligens ville starte en YouTube-kanal. Synes du skal det? Det hadde vært sjukt kult å se hvordan hverdagen din... Ok, jeg skal si at det hadde vært sjukt kult å se hvordan hverdagen din er. Samt litt sånn backstage. Vil bare si at jeg... Ok, jeg vil bare si at jeg synes musikken din er sjukt rå. Stå på videre. Skal jeg skrive hit meg opp hvis du vil? Nei, jeg kan ikke gjøre det jo. Det er jævlig kleint. Det er faktisk dritkleint. Det gjør jo faktisk vondt inni sjela. Men jeg gjør jo det på videoen. Jeg skriver hit meg opp hvis du er giret på en collab på YouTube en gang. Kaller meg Miss Betta der også. Skal jeg gjøre det? Jo, jeg gjør det. Jeg gjør det, det er dritklart. Ok, da har vi kjent til 3 kjendiser. Nå begynner jeg liksom sånn, hvilke kjendiser skal vi ta? Vi sender melding til Henrik. Digger personligheten din. Jeg må finne på noe annet. Jeg kan ikke skrive det samme hele tiden. Det er sykt morsomt. Det er sykt morsomt. Det er sykt morsomt. Ok, Kygo er norsk, selv om han er veldig kjent, sånn sett. Så vi sender melding til Kygo. Musikken er helt awesome. Stå på videre.
Ok, vet du hva, jeg synes det her er skikkelig kleint, men det er litt morsomt, for at kult hvis noen faktisk gidder å svare, men så tenker jeg at det er ikke sikkert noen gidder å svare i det hele tatt, liksom. Det er ikke sikkert. Ok, siden vi tok Kygo, så må vi ta alle om Walker, så vi sender bare en easy melding. Digge musikken din. Ville bare ønske deg lykke til videre. Han trenger jo ikke det, han gjør det så sykt bra. Hun er jo for så vidt egentlig ikke norsk da, men hun bor jo i Norge og er sammen med Petter, så vi kjører på med en melding til Vendla. Og så bare skriver jeg. Jeg skriver alltid med Bettina, for at jeg føler at det er mye mer hyggeligere liksom. For det blir litt mer personlig når jeg liksom skriver hva jeg faktisk heter. Vi tar Else Kåss, vi må jo sende melding til henne. Vil bare si at jeg digger deg. Helt sykt mye. Du er så, det er så morsom og har en fantastisk personlighet. Med vennlig hilsen, Dina. Og så sender jeg sånn hjerte. Vi sender en melding til Wenches kjøkken. Ja, vi må sende en melding til Wenche. Hun var jo dritflink på mat. Hei, elsker å se deg lage mat. Så får jeg alltid lyst på mat. Når du lager disse fantastiske rettene dine. Jeg ville bare si det. Jeg ville bare si det. Oi, det var litt sånn, ja. Melding til Harald. Får se. Hei, sånn ser kveld med dere gutta, synd dere ga dere. Men sånn er livet. Masse lykke til videre. Det er Ida med maten, men hun... Ja, men nå har jeg vært en del på TV, så vi kan sende en melding til Ida med maten, faktisk, til Ida. Hei, jeg vil bare si at du så sjukt på mat, altså. Det er skikkelig lare, yey. Stå på videre. Ja, ja, Stian Blipp må vi sende en melding til. Da jeg var ung, så krasja jeg på deg, Ina. 324.000 følgere, det er faktisk sykt. Det som er litt drøyt her nå, er at ytterst få av det jeg har vært innom følger jeg. Der er meg. Jeg bare, åh, digger personligheten din, digger deg, men jeg følger deg ikke da. Men må vi ikke gjøre det for så vidt da. Nei, jeg vil bare si at jeg synes du er en fet fyr. Stå på videre med alt du... alt du driver med. Ja, Morten. Må bare si at jeg elsker personligheten din. Og den sprudlende utstrålingen du har. Du og Vegard er et sjukt bra team. Du og Vegard er et sjukt bra team sammen. Jeg håper jeg skriver navnet riktig. Det er med det, eller? Nei, jeg må bare si at jeg elsker personligheten, og den sprudlende utstrålingen du har. Du og Vegard er et sjukt bra team. Altså, nå har jeg vært så koselig mot mange, så nå synes jeg noen burde svare meg. Han har ikke så mange følgere av Noman, men jeg kan sende en liten melding. Ja, jeg har sendt for mange meldinger, så ble jeg blokkert. Hele handlingen ble blokkert, prøve på nytt senere. Ok, da må vi vente litt. Ok, nå har jeg faktisk muligheten til å sende melding igjen da, så nå skal vi skrive en melding til Noman. Hei, vil bare si at jeg synes du er skikkelig, synes jeg er kul. Sånn, da har vi sendt melding til han. Vi sender en liten sånn melding til Blomsterfinn, som alle kaller han, og så skriver vi at vi synes han er sjukt flink med blomster. Skulle ønske du kunne fikse hagen min. Skulle ønske du kunne fikse hagen min. Du er så flink. Du er så flink med blomster. Han er jo dritflink med blomster. Jeg er sånn, hva slags blomster er det? Hva slags blomster er det? Hva slags blomster er det? Vil jeg bare ønske deg en god dag videre. Er ikke det koselig? Jo. Ja! Truls må vi sende melding til. Har ikke han nettopp blitt pappa? Var det ikke sånn da? Ja, han ble pappa 16. mai. Ja, han sender en melding til. Hei, Truls. Håper alt går bra.
Eller er det kanskje litt sånn trist å skrive håper alt går bra tilfelle? Nei, vi dropper det. Gratulerer så mye som far. Masse lykke til fremtiden. Den er jo fin da. Den er faktisk veldig fin. Med vennlig hilsen Bettina. Jeg sender jo smilefjes til alle, men jeg sender bare sånn vanlig smilefjes. Her ser jeg Martha Louise egen Instagram. Lille Bendris følger da. Bare hei, gratulerer så mye med kjærligheten. Så moro å se deg nyforelsket. Håper alt går bra med dere, og at dere får mange flotte stunder fremover. Med vennlig hilsen Bettina. Det er jo kjempekoselig. Det hadde jo vært legende om prinsessa hadde svart oss, men det tror jeg ikke. Det skjer jo ikke. Og så snakker vi om Ari Behn, da. Wow. Se på maleriene hans, da. Ok. Da sender vi en melding til Ari Behn. Det er faktisk litt lettvis at vi sender det etter prinsesse Martha Louise, men vi sender en melding. Hei. Jeg ville bare si at maleriene dine er helt fantastiske. Du gjør en... Gjør en så bra jobb. En så god jobb, Petre. Jeg tenker det er bedre. Men hilsen, Bettina. Lotepus. Han kan vi sende en melding til. Faen for en fin fyr du er. Skal jeg skrive det, rett og slett? Faen for en fin fyr du er. Vi gjør det. Fantastisk personlighet. Jeg kan ikke skrive at jeg digger programmet, for jeg er ikke så fan av programmet, men han er en fin fyr, det er liksom sånn, personligheten hans er bra. Skal vi følge han nå? Vi må følge flere folk, synes jeg. Men det er litt kjedelig å bare følge kjendiser. Åh, Linni Meister! Åh, Emeling. Åh, det er så... Må bare få sagt det. Men du er så pen. Åh, jeg er dritpen, da. Det er jo koselig å få sånne meldinger. Følger jeg liksom. Åh! Vi må sende en melding til Jan Thomas, og han må vi følge. Han og Vendla er jo ganske gode venner, så plutselig kommer alle bare, faen, det er mye, det er mye, det er mye. Åh, jeg fikk melding, jeg fikk svar! Jeg fikk svar! Så dere det? Jeg fikk svar av Noma. What the fuck? Jeg trodde ingen kom til å svare, ja. Han svarte. Og jeg skal her, jeg vil bare si at jeg synes det er kult. Kan jeg sende en sånn hjerte? Skal vi følge den? Vi har jo ikke følt den engang, vi følger den. Tenk til han svarte. Nå ble jeg dritklein. Nå ble jeg dritklein. Å, herregud, hvor klein jeg ble. Å, da fikk jeg faktisk veldig vondt i hjertet mitt. Oh my god. Det kommer jeg til å sende flere meldinger. Da er jeg tilbake etter 3 timer. Jeg har hatt en pause på 3 timer. Jeg har vært og spist middag og lignende, så det... Ja, det tok litt tid før jeg fortsatte. Jeg har ikke fått noe svar fra noen andre nå i det hele tatt, men det regner jeg med ikke kommer til å skje. Så jeg tenkte vi skulle fortsette. Jeg har funnet ut at vi var på type 28 stykker, så vi har mange å sende meldinger til. Så jeg tenker vi sender meldinger til Hanne Kristoffer, skuespilleren vi har her. Han har 3,7 mil følgere. Han har sikkert 100 000 meldinger i inboxen. Men vi sender en melding for det. Og det første vi skriver da, hei, du er en sinnssykt fet skuespiller. Stå på videre med den gode jobben du gjør. Altså, jeg virker jo egentlig som en sånn crazy fangirl. Einar Tørnquist, han sender meg litt av melding til. Yo. Digger deg, skriver bare sånn easy. Da er vi oppe i 30 stykker. Adam, la oss sende en liten sånn melding til Adam, for Adam er ganske kul. Humoren din er morsom. Humoren din er morsom, dritklein melding. Aksel Lund Svindal må vi sende melding til, han skal faen meg følge også. Og så sender vi en melding, så bare yo. Yo boy. Altså, jeg må skrive en sånn, altså... Du skulle visst hvor sykt rå jeg synes du er. Prikk, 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 altså. Vel, nå vet du det. Vi sender sånn, det gidder jeg ikke skrive med Bettina. Og jeg er jævlig flink til å stå på ski. Og da jeg var ung, så husker jeg at hun var liksom forbildet mitt. Så jeg skal skrive det. Da jeg var yngre, så var du mitt største forbilde.
når det kom til Twin Tip. Og så viste jeg interessen for Twin Tip. Det er fortsatt amazing, da. Der slår vi en liten melding til Tiril. Oh my god! Har Mette Marit Instagram-bruker? Det var en kjempekoselig melding. Altså, Tix. Wow, han må vi slenge en melding til også. Musikken din er som det er du også. Stå på videre. Altså, Kristin er jo basically en YouTuber-sjæl, og hun har sine sterke meninger. Jeg har litt lyst til å sende en melding til Kristin. Selv om hun... Jeg føler hun går innenfor kategorien influencer, aka blogger, you name it. Vet du hva, jeg sender en melding. Jeg ville bare si at jeg digger hvordan du står frem og sier dine meninger uten å være så redd for hva andre skal tenke. Du er sinnssykt rå. Gratulerer med babies. By the way. Sånn, da har vi sendt deg litt av meldingen. Gratulerer med babies også. Jeg så plutselig at telefonen har sluttet å ta det opp. Så jeg håper dere fikk med dere noen av de meldingene jeg skrev. Hvis ikke, så ser dere uansett hva jeg sier da. Men vi sender en melding til Vidar Vilde. Du har en fin sangstemme. Stå på. Ok, folkens. Da har vi liksom kommet til enden av videoen. Ettersom det blir så sykt mange meldinger som blir sendt ut, så kommer det også videoen til å bli alt for lang. Jeg sendte melding til 50 norske kjendiser. Hittil, hvis vi går igjennom og ser på meldingene, absolutt ingen har svart utenom Noman. Om det er flere som kommer til å svare mens jeg sitter og redigerer video, eller lignende, eller før jeg publiserer videoen, så skal jeg selvfølgelig komme med en sånn liten update, enten i kommentarfeltet, eller så kommer jeg til å filme en liten del og vise hvem som svarer. Ok, så akkurat nå når jeg satt meg ned for å redigere videoen, så får jeg søren meg svar av Stian Blipp! Og ikke nok med det! Meldingen hans er jo helt sjukt. Den er liksom sånn, se! Se på meldingen liksom. Betta med hjertet, tusen takk, nå ble jeg skikkelig glad. Jeg skal knuse på video, så må du gjøre det samme. Så jeg bare, what? What? Så koselig. Det er sjukt. Ja, det er jo dritkult. Da har vi hvertfall fått svaret 2 av 50. Jeg tok ikke 100, jeg tok ikke 50, for jeg fant ut at 100 blir alt for mye. Og når du får til med såpass koselig svar, nei, nå respekt til Stian Blipp, nå likte jeg han enda mer. Ok, folkens. Men da skal jeg sette meg ned og redigere videoen videre. Skulle fortsatt dukke opp en ny melding, så kommer jeg til å lime inn. Så tusen takk for at du så på denne videoen her. Vi snakkes i en annen video om ikke alt for lenge. Ha det godt!